Eg er glad for at me i går hadde ein opplyst og god debatt om gode og effektive transportkorridorar for landet vårt. Som saksordførar for denne saka vil eg takka komiteen for eit godt samarbeid, der me har landa med eit breitt fleirtal frå komiteen si side. For dette er eit representantframlegg frå SV som omhandlar å få utarbeidd eit alternativ til ferjefri E39, og kan derfor knyttes opp mot den debatten vi hadde i går. Kort fortalt så går representantframlegget ut på å utrede et nytt nedskalert alternativ til ferjefri E39, der de frigjorte midlene skal nyttes til å øke rassikring og ta vare på eksisterende veier. Framlegget fikk i innstilling og bare tilslutning fra SV, og resterende komitemedlemmer ønsker ikke en sånn ny utgreiing. Det er fra forslagsstiller gjort en grundig jobb der en har tatt for seg og kommentert flere av prosjektene langs E39-korridoren. Dette har naturlig nok fått alarmklokkene til å ringe i næringsliv langs Vestlandskysten, som har jobbet for delprosjekter over flere tiår. Framlegget har vært på en kort høringsrunde, og mange høringsinnspill er kommet inn. I all hovedsak så er næringslivet svært urolig for at det nå tenker å ta omkamper på prosjekter som ligger som del av NTP, mens naturvernorganisasjonene peker på tap av natur som den store trusselen veibygging representerer. President, næringslivet sin kamp for å komme dit vi er i dag, med store deler av E39 som har fått en akseptabel standard fra Stavanger og Sørøve, og i alle fall så blir det jobbet med det, og det er Rogfast under bygging og Hordfast skal starte opp, så har det gitt tro på at det faktisk også i fremtiden skal være mulig å drive næringsvirksomhet langs Vestlandskysten. Og ikke bare da, det vil være mulig å tiltrekke seg ungdom med de kloke hovene som skal være med på å trygge velferd for de som har vært med på å bygge landet frem til i dag. Da, president, må vi også gjøre. Ferje er til hinder for mobilitet. Med ny teknologi og nye produksjonsmetoder for bruer, så vil vi kunne eliminere de ulempene sånne ferjesamband for de som lever, bor og driver næringsvirksomhet langs kysten vår har. Og det er verdt å minne om at det er to ferjeavløsningsprosjekt her i første omgang jeg snakker om, nemlig Hordfast og Møraksen. To prosjekt som i stor grad blir finansiert gjennom ferjeavløsningsmidler og bompenger som man betaler i stedet for ferjekostnader. Realiteten er derfor at det ikke er så store summer som staten skal bidra med når en holder disse kostnaderne sammen med moms bort fra regnskapen. Da, president, og med den innleggingen så ønsker jeg en god debatt.